Sjef i Bergen 2017, 40 år, gift og to småbarn hjemme på 11, Anne og Henrik, og en flott kone Camilla. Jeg må jo være ærlig, det har vært noen grisejævlige dager innimellom. Det var en dag hvor jeg ikke fikk sovet noe særlig på et par dager. Og da knakk jeg faktisk litt sammen, gikk I kjelleren. Men da hadde jeg konemor på øret, og da hun nekta å legge på før jeg hadde slått av telefon. Gått på hotellrommet midt på dagen. Og slått av lyd, satt på lydløs. Så måtte jeg gå og legge meg gitt. Det hadde jeg egentlig ikke tida til, men det var kanskje det smarteste å gjøre. Altså det på rigg, altså det jo overalt, vi har jo folk I administrasjonen som egentlig frivillige, og vi har, men for rigg da, altså vi har en 14-15 personer. Altså de har bygd hele VM-løypa, og de har bygd portaler, og de oppe til 7 om morgenen, og de går og legger seg klokka kvart på 7 om morgenen, så de opp igjen klokka 9 for å være med og stenge runden. Det helt sinnssykt. Den jobben de legger ned, og de frivillige. De bruker ferien sin på det. Nei, helt... Ja, og hvis fire av dem hadde bestemt seg for å reise hjem I dag, så ryker VM. Da blir det ikke noe Salmon Hill. Da blir det ikke noe Birkelundsbakke. Det blir ingenting. Vi helt avhengig av dem. Det bare helt utrolig. Snudde han tjommen.